I Hallo i uken i dag følger vi selvfølgelig også svinekrisen, og vår svinereporter står på Ullevål stadion, hvor folk har samlet seg i kø for å bli vaksinert. Ja, her på Ullevål har det ikke vært så mange mennesker siden Norge spilte kynisk og effektiv fotball. Tusenvis av hostende mennesker med lungene fulle av det sykeste slag, flere korps og et hockeylag og noen griser står alle i kø for å få den ettertraktede vaksinen. Også folk som ikke er i risikogruppen har møtt frem her. Jeg står sammen med en av de heldige utvalgte her nå. Jeg fikk jo ikke med meg at det var risikogruppene som skulle få først. Fordi alt jeg hørte var jo ta vaksine. Så jeg løp for å vaksinere meg så fort jeg kunne. Men det viktigste er jo at jeg ordner opp i det nå. Ordner opp? Hvordan? Jo, altså nå skal vaksinen suges ut av meg igjen. For jeg har jo ikke lyst til å være skyld i at risikopasienter rammer. Au! Au! Ja, som du skjønner, Jørgen, dette kommer til å ta tid. Ja, vi kommer tilbake med mer fra Ullevål stadion senere. Og svinepesten herjer altså, og på Ullevål stadion strømmer folk på for å få vaksine. Ja, jeg har ikke sett så mange syke mennesker siden sist jeg var på Ullevål stadion. Men her er selvfølgelig også statens representanter som prøver å veilede de svinesyke massene. Hva kan folk gjøre for å unngå smitte? Jeg vil gjerne benytte denne anledningen til å avkrefte det tidligere rådet fra helsemyndigheten om å hoste i albuen. Det var både litt dumt og fåfengt. Hva er det nye rådet? Vel, hvis man har en tykk genser, så kan man dra genseren over hodet sånn. Og så kan man hoste inn i genseren. Men da er det viktig at du kaster genseren etterpå. Men da vil jo bakteriene fly omkring. Ja, ja. Så derfor oppfordrer vi folk til å hoste i kneet. Sånn. I kneet, altså. Men da er det viktig at man... Ja, da er det viktig at man kaster kneet etterpå. Akkurat. Det var et veldig merkelig råd. Ja, men hva skal jeg si da? Ja, si det. Tilbake. Unnskyld. Tilbake til studio. Takk for det. Ingenting å takke for. Da skal vi en liten tur innom vår svinereporter på Ullevål stadion igjen. Er det noen utvikling i svinekatastrofen? Det er det. Men mellom oss sagt, det trenger ikke være noen utvikling for at vi skal snakke om svineinfluensa. Men siste nytt fra ekspertisen er nå at vanlig forkjølelse kan gjøre deg mindre mottagelig for svineinfluensa. Dette er bakgrunnen for statens helsetilsyns siste tiltak, hostebrigaden. Hva er hostebrigaden? Ja, hva er hostebrigaden? Hostebrigaden er en gruppe mennesker med vanlig forkjølelse, som vi har leid inn for å gå omkring og hoste opp i ansiktet på folk. Håper jeg at så mange som mulig vil bli smittet av vanlig forkjølelse, og dermed vil slippe svineinfluensaen. Er det alt? Nei, vi oppfordrer også folk med vanlig forkjølelse til for enhver pris å unngå å vaske seg på hendene etter at de har vært på toalettet. Akkurat. Noe nytt om hvordan man bør hoste hvis man har svineinfluensaen? Vi vurderer noe ekstraordinære tiltak, helt konkret, og samler alle som har svineinfluensaen. En lang, lang, svært lang, lang rekke. Og så hoster man inn i personen foran, som igjen hoster inn i personen foran. Og så videre, ja. Inn hvor da? Ja, jeg vil gjerne overlate resonemanget til lytterens egen fantasi. Selvfølgelig. Det hadde jo ikke vært noe gøy med svineinfluensa uten fantasi. Tilbake til studio. Så mange slags takk. Vi skal tilbake til Ullevål stadion og få en liten rapport fra vaksinekøen. Ja, her på Ullevål har det nå samlet seg anslagsvis flere mennesker enn det finnes i Norge. Alle sammen i et håp om å bli vaksinert. Meg! Ja, og der har vi sannelig også Hallo ukens helsemedarbeider, Evy Agde. Du er blant dem som gjerne vil ta vaksinen. Ja, vær så snill. Stikk meg med hva som helst, egentlig. Men er det ikke bare dem som er i risikogruppene som skal ta vaksinen i første omgang? Jo, det stemmer. Og sånn som forholdene er her nå, med tusenvis av hostende mennesker som sammen genererer litervis med svineslim og svineskum. Unnskyld, er det alle som oppholder seg i nærheten plutselig i risikogruppen? Ta meg, stikk meg, vær så snill. Stikk! Det er min tur! Tilbake til studio. Ja, fra sykdom til sykdom. Før vi sier god helg og god bedring, skal vi få en siste statusrapport fra Ullevål stadion. Ja, og her er det ferdig med å ta helt av. Nå er representanten fra statens helsetilsyn alvorlig rammet. Ja vel, av svininfluensa? Nei, av rabies, tror jeg.
Hun er veldig, veldig sint i hvert fall. Kom dere vekk. Stikk av og ha dere vekk alle sammen. Unnskyld, kan jeg spørre? Nei, det kan du ikke. Og nå er jeg så drittlei av dere alle sammen. Men, kan det være så jævlig vanskelig? Enten har du svineinfluensa, og da kan du komme og få en sprøyte, eller så har du det ikke, og da kan du holde deg unna. Og uansett så kan du holde kjeften din. Dette er influensa, ikke noe jævla seminar. Hører dere? Men er det ikke? Nei, nå er det nok! Her prøver vi så godt vi kan å hindre spredning av en ganske kjip influensa i et land hvor kongefamilien løper rundt og tror på engler og spøkelser, og alle regjeringen tror på snøsakallen og kreftpasienter satser på healing. Ja, men hva? Ærlig talt! Folk som tror på magi og ånda og hobbita og tarot og tussa og troll og varme tenner og hva det er de og alt sammen kan skylle seg selv. Det skal bli godt å bli kvitt dem. Men hvor skal vi hoste? Host meg, Rava!